Da sier jeg gi vakt. Og velkommen til major Yngve Gjesten fra Setermoen. Vel møtt i Tromsø. Takk for det. Ja. En sterk stilling her. En major og en visekorporal. Ja, det blir ikke så dårlig det. Folk kan bare slappe av og sove godt nå. Når vi er på vakt. Hvordan er det, Gjesten? Var du hele tiden bestemt på å bli offiser i Forsvaret, eller hadde du dine tvil? Nei, da jeg var ferdig med den nødvendige sivile utdannelse, så hadde jeg to muligheter. Jeg kunne bli sivilist, og da var jo egentlig saken klar. Eller jeg kunne starte opp i Forsvaret, da hadde jeg to muligheter. Begynte jeg i Forsvaret, så kunne jeg bli skrivebordsoffiser eller frontsoldat. Ble jeg skrivebordsoffiser, så var jo saken klar. Men ble jeg frontsoldat, så var det straks to muligheter. Enten å bli skutt og drept, eller skutt og såret. Ble jeg skutt og såret, så var saken klar. Tilbake til feltet, lasarettet, plaster og sendt fram igjen. Men ble jeg skutt og drept, så var det straks to muligheter. Enten å komme i enkelgrav, eller i massegrav. Kom jeg i enkelgrav, så var saken klar. Men kom jeg i massegrav, da er det straks to muligheter. Enten å komme på toppen av grava, eller på bunnen av grava. Kom jeg på bunnen av grava, så var saken klar. Men kom jeg på toppen av grava, så er det straks to muligheter. Enten å bli gravd opp igjen og lagt i enkelgrav, og da var jo saken klar. Eller vokse opp og bli til furu. Vokste opp og ble til furu, så er det straks to muligheter. Enten å bli saga ned og laget til serviett eller til toalettpapir. Ble jeg laget til serviett, så var jo saken klar. Men ble jeg laget til toalettpapir, da er det straks to muligheter. Enten å komme på herredo, vel da kunne de gått. Begynte det sivil igjen. Eller kommer på damedo. Kommer på damedo, da har jeg straks to muligheter.